Av og til så er det praktisk å beskjære et bilde. Det skal vi se på i denne videoen. Jeg har to like bilder. Jeg skal konsentrere meg nå om dette bildet. Og dette bildet skal jeg beskjære. Da trykker jeg først på bildet. Da får jeg fram en ny fane oppe på toppen her, som heter bildeformat. Hvis jeg nå klikker på den fanen, så får jeg fram diverse verktøy. Helt borte til høyre her har vi et verktøy som heter beskjær. Legg merke til at nå er fnottene runde på bildet. I det jeg trykker på beskjær, ja da forandres de til å bli streker. Og nå skal jeg ta vekk det som ikke skal være med i bildet. La oss nå tenke at jeg skal lage et profilbilde til meg selv, og ikke ta med meg kollegaene mine fra seksjonen. Så nå går jeg inn, og så velger jeg et profilbilde, og så klikker jeg vekk det jeg ønsker å få vekk i denne settinga. Når jeg er fornøyd med selve utklippinga, så klikker jeg bare et annet sted, og så ser man at det er beskjært. I denne sammenhengen så har jeg lyst til å vise en annen funksjonalitet også. Hvis jeg klikker på bildet, så har jeg en funksjonalitet som heter slett bakgrunn når jeg klikker på den. Da kan jeg få lov til å merke hva som skal være med og hva som ikke skal være med, og her lønner det seg å ta streker i retningen man ønsker å gjøre. Så nå skal jeg ta med mer av skjorta mi, så trykker jeg på merk området, og så drar jeg nedover hit, og så drar jeg nedover hit på denne måten, og så drar jeg mellom disse to stedene. Som du ser nå, så fikk jeg med mye, men jeg fikk med litt hår her oppe, så da må jeg gå inn her, og så må jeg dra opp og så si at dette skal jeg ikke ha med. Og så kan jeg gå inn og jobbe mer nøyaktig hvis jeg vil. Når jeg er fornøyd, så trykker jeg på behold endring. Og vi kan se at jeg har lagd et personlig profilbilde ut av et lagbilde med seksjonen min.